Da har sannhetens øyeblikk kommet. Vi har festet Atle Antonsen til løgndetektoren for å stille han noen spørsmål. Atle, du er i løgndetektoren fordi vi lurer på en del ting vedrørende ditt selvbilde og din vekt. Og jeg stiller første spørsmål. Vi tuller jo mye i redaksjonen, Atle, med at du er tykk. Er det greit at vi tuller med at du er tjukk? Ja. Atle, vet du at du er tjukk? Jeg gjentar, vet du at du er tjukk? Ja. Atle, vi tre, Kristoffer, Harald og jeg, vi har en tydelig markert hals. Har du hals, Atle? Ja. Kristoffer har et spørsmål. Atle, har du noen gang onanert på jobb? Nei. Hallo. I forrige uke var du hjemme på middag hos meg og kona mi. Jeg spør. Hadde du lyst til å ligge med kona mi? Anne Rygg? Nei. Du var på hytta vår i sommeratte sammen med familien din, og du snakket lenge med kona mi Beate. Fikk du lyst til å ligge med Beate? Nei. Vi skal nå ha aller siste sending i dag, faktisk, og det er jo greit det. Det har vært mange sendinger, og ganske behagelig på en måte. Så det er litt rart, for det har vært veldig intenst. Så vi, ja,
Det blir jo veldig greit å være ferdig. Samtidig som denne tomheten av det. Triste tomheten som alltid kommer når jeg nå tilbake. Så. Hello, du. Like før. Jeg veldig glad for at dere kom hit, altså. Ja, det skulle bare mangle. Jeg tror ikke det kan bli nok kaffe så tidlig om morgenen, for å være helt ærlig. Tidlig morgen klokka er over ni, gutten min. Dere har vært oppe i 6-7 timer allerede, eller? Ja, 6-7 timer allerede, 6-7 Du har carte blanche til å filme alt. Carte blanche til å filme alt. Synes jeg er så flott. Ja, det. Du har carte blanche til å filme alt. Sånn, ja. Jeg må nesten bare komme hjem og skrive ut om middagen. Ja, vi har gjort det. Har du gjort det? Jeg ble utkalt. God gutter. Ikke sant? Så fikk som det, vi har allerede gjort det. Ser du, kommer på jobb, så er det ferdig. Skal vi gjøre logoped med Trønder? Eller skal vi kaste? Jeg tror ikke vi gjør det. Nei, vi har ikke fått det. Da kaster vi det. You are so beautiful in every single way. Det har vært et berikende møte da, mellom de forskjellige gjengene. De har veldig sånn fysisk humor som er veldig bra. Mens vi har liksom, vår fallgruve er liksom mer sånn liksom smale, liksom sære ting blandet med bizarre ting da. Så vi føler at vi liksom jevner hverandre litt ut. At hvis vi fire kan beskrives som et tivoli, noe vi jo kan, så er du, Kristoffer, han som styrer radiobilene. Det er lenge til vi har. Du er han som står bak på radiobilene sånn. Det er det. Bøyer jeg foran sånn og kjører. Ja. Og som har en eller annen merkelig grunn, i alle byene de besøker, de små Thomas-tivoliene, så er det alltid et innbrudsraid den gangen de besøker. Og den sammenhengen har ikke politiet sett enda. Der kommer du inn. Ja, ja. På Tivoli, skal vi se. Hvem er du der? Jeg er han som står i boden og selger lodd. Hvor første brevet er en kjempestor bamse. Jeg tror kanskje også du er han som bøyer løpet på luftgeværene, eller om du kanskje er han. Han som bender de ja. Lett i skruestikken før folk kan skytte, ja. Ja, jeg tror kanskje det er han. Kanskje. Ja, det er jeg kanskje. Eller han som passer på at disse hullene hvor ballene skal kastes opp i, er akkurat for smale til at ballen skal gå opp i. Der er jeg. Jeg er han som tar teip på innsiden, i tilfelle hullene utvider seg litt, så tar jeg teip på innsiden, sånn at de ikke skal kunne gå opp i. Han er. Hvem er Bård og Harald? Altså, jeg tror Bård har pariserhjulet, det tror jeg han er. Ja, Harald, jeg vet ikke, jeg tror alt på Tivoli er for skummelt for Harald. Og da har jeg inkludert en av julene. Da er det altså tid for ett møte. Det er det møte vi har, siste møte vi har før sendingen. Her gjennomgår vi rekkefølgen og det som skal skje. Og diskutere rekkefølgen er programmet godt nok satt sammen. Hvordan skal vi løse konkret? For her har vi Line, studioproducer, som er veldig sentral. Hun er veldig sånn no-nonsense-dame, det kan vi vel si, Line. Du er liksom no-nonsense som skjærer igjennom. Vage ideer og sier sånn, ja vel, hva skal det være bilder av? Når vi sier sånn, det skal være en god stemning og vi skal kose oss. Ja vel, hva skal vi ha bilder for at det skal bli god stemning? Tvinger oss å svare på de spørsmålene. Det er veldig nyttig. Ok, Bård, ønsker velkommen og si hei. Det er siste program og vi skal servere... Vi skal ha festmiddag. Festmiddag, og du spretter champagne ganske fort. Jeg lurer på deg. Og så begynner vi med kabaretten. Så serverer den. Jeg tar ketchup på min. Omtrent i det du serverer. Så begynner han å sprette vin. Har en liten tale om å fortelle om vinen mens den lufter seg. Det er bare så godt det potetløv og dipp. Og... Du holder i den selv da. Det er drufsøtt i kanten da. Og... Ja, du holder i den selv hvis det luftes. Så kan jeg lese talen min. Som er mer sånn, jeg tilpasser det litt da. Det blir litt sånn sorl på en måte. Og så sier hvem sier ha en overraskelse der, eller sånn... Ja, og så sier... Og når han åpner talen, det er... argentinsk, liksom, ekte villhonning. Gitt masse sånne kuler, så det drysser ned, åpner opp den.
Og så sier han til meg, ta smak, men ikke smak mye, bare smak litt, så den er veldig sterk. Litt sånn forsiktig liksom, og da renner jo alt ned på deg, men jeg tar en liten sånn. Og da... Og da begynner jeg å ta den, og da blir du dårlig. Og da har jeg tatt en munnfull med... Lapskaus. Og så... Og da må Kristoffer si, jeg tror Bård begynner med dårlig. Han reagerer på honningen. Kaster jeg opp i battlet. Ja. Det blir ikke så ekkelt. Jo. Du er en mot oppkast. Nei, det er bare så, det er sånn fire jenter som sitter sånn nå. Ja, men det har jo dere gjort hele serien. Det prøver å være... Dere har jo vist at det går bra til slutt. Ja, det er det. Det er det jeg tenker. Jeg synes at det er ekkelt, men vi vet at det kommer til å gå bra. Og så hvem er det som sier, Bård, at det skal være musikalsk underholdning? Det har vi skrevet i manus, så jeg husker hvem det er. Men det er jo bare et bilde, så det blir jo ikke så viktig. En av oss sier det, og så kommer Lynny da gjennom bildet og spiller, og vi synger med, og det er full jubel. Mm. Og vi skåler. Og kaster opp og skjenker vin og holder på. Kos. Skal vi lage verdens beste sending, dere? Ja. Jeg vet, vi skal ha sånn at vi har verdens beste sending. Det er sånn teamrop. Skal vi se, datamaskinen hjemla. Kan du bevege veldig vår smell? Du kan vinne tilbake kontrollen over din egen kropp, og kanskje litt ekstra til en sydentur. Kanskje litt ekstra til en sydentur? Ok, da prøver vi. Bare sitt person. Femmeren er altså fest, og vi har møll i tall. Hva velger du å gjøre? Splitt eller herske? Hva tror du? Akkurat det samme som deg. Hva tror jeg? Datamaskinen Embla tror vi splitter, og vi splitter. Dette er da, som dere ser, Sydveis middagsselskap. Her er Bård og Harald og Kristoffer og Atle samlet til en avslutningsmiddag. Dere kan jo gjette dere til hvem som havner nederst. Ja. Og hvem som drev dere av? Atle. Og så er vi trekk. De prater litt først. Vi har, Leonard har en kjempefin gaffeltrekk med Lynny T-krem bundet fast på en pall som står i topposisjon. Og der henger altså Lynny og dingler helt til guttene har kommet langt nok ned, og både... Ja, klu er selvsagt at Atle blir veldig griste. Du håper champagne flasker litt sånn, gjør du ikke det, Erik? Og... Det er greit at det er over, men... Da følger du seg på en sånn bestemt... Absolutt. Ja. Fokuserer mer på det som kan være på etterpå nå, altså. Men det er... Ja, det er litt rart fordi det har vært så intenst, men... Merket at slitasjen er der. Ja. Det hadde vært litt tungt å gå opp og se sin til nå, strak arm. Det hadde vært ganske... Idemessig, og... Ja. Hadde tatt seg, jeg er redd. Jeg ville vente litt, eller gå på en ny runde. Ja, bare for det, altså. Det er rett og slett begynner å bli tomt. Ordentlig tomt. Det er sånn rundt nå, at man tenker at man aldri kommer til å finne på noe gøy mer. Det er helt på slutten av sånne... Prosjekter, ja, det er det sånn. Nå har vi brukt opp alt som er morsomt. Ja. Er det det? Nå er det svett. Men nå står det ikke... En gang det var det siste sending, hvor tror du var 99, så klikket det farlig, husker jeg. Det skulle være med publikum, det var helt vild. Det ble for mye for den. Håper ikke det skjønner i kveld. Kanskje jeg skal ta det ut med, eller? Nei, ikke noe det da. Det er mange bogo i Sverige. Det er bare Børge Stensberg. Det er fra måten ny medaller i EM. Så må du OL i at det. Jo, da, vi har forsøkt. Vi prøvde oss på Ole Einar Bjørndalen. Jeg har glemt helt hvordan Børge Stensberg snakker, så jeg tror liksom han snakker sånn som dette her. Ja, vi kommer til å klare oss i OL. Så kommer han, så snakker han selvfølgelig ikke sånn helt tatt. Så da må jeg bare prøve å tilpasse meg. Da står det hva han vi skal si. Men du ser ikke de som ser på. Er ikke det rart? Jeg skjønner ikke helt selv.
Men slik er det altså. Grunnen er nemlig at det er et speil her. Et enveisspeil. Det er her nede i skjermen der. Og det speiler jo ikke inn på selve... Jeg skjønner ikke. Vi er på Agnet. Vignett, vi klipper til studio, og vær så god. Ha det. Hjertelig velkommen til Team Antonsen. Vi går rett på dagens talkshow. Vet du hva vi fant ut ved å se på dette her med en gang vi har alt? Her. Her. Ja. Her, eller? Ja. Du er en tidligere storrøyker, er det hardt, eller? Hæ? Er det bedre, eller? Hva da? Du er en tidligere storrøyker? Ja, det er rett på ballen, liksom. Er det ikke det? Ok. Hvor er du mørkt, da? Det er jo litt mørkt. Det glasset er jo litt mørkt. Når man på TV, så er det alltid litt sånn nerver inn i bildet, og alle reagerer ulikt på det å være, ha nerver. Jeg reagerer på følgende måte. Jeg får diaré. Heldigvis har vi et opplegg her i NRK. Det faktisk går an å kvitte seg med avføringen. Det en merkelig innretning som vi har her. Det ganske enkle saker. Det et lokk. Det en ring, og så det vann der nede. Den skal kjenne, det ganske merkelig. Skal vi... Sånn. Setter jeg meg sånn nå, skal jeg vise noe veldig, veldig rart, som sikkert ingen har sett før. Sitter man og slapper av sånn, alt virker helt normalt, ikke sant? Og det det også. Men nå skal jeg alltid tenke til å kvitte meg med. Først så pleier jeg å slippe ut litt væske. Og så pleier jeg å sette i gang et muskel, eldgammelt muskel. Litt luft først. Der. Presser jeg altså ut... Rester og slagprodukter, det altså min måte å kvitte seg med avfallstoffene i kroppen. Andre har sin måte, jeg bruker denne måten. Ja. Så her det, har hver mann sin metode. Her det noe veldig merkelig, jeg kunne snakke tidligvis dette her. Det altså en sort papir, jeg river en bit av det, så tar jeg det sammen. Bretter det sammen, det ganske, krever ganske mye trening å få til, men du kan sikkert få noen voksne til å hjelpe deg. Og så tar jeg rett og slett og tørker, og jeg tørker forfra, og jeg drar. Da skjer det at jeg rengjør rett og slett, jeg fjerner de restene, for det er alltid litt av rester. Så la jeg rett og slett det gå. Det bare legger jeg her. Alle gjør det litt forskjellige måter. Jeg gjør det sånn, jeg lar det ligge der. For det jeg veldig ofte opplever er at når jeg kommer tilbake da, så er det borte. Så det går veldig fint. Så det liksom mitt ritual, kan du si, før hvert TV-program, at jeg går ned her, går til denne innretningen her, tørker meg, sånn. Så det det fortsatt litt brunt igjen, vet ikke om det kommer, men litt brunt. Men da vurderer jeg sånn at da tar jeg en siste sånn kontroll. Jeg tørker til det blod på. Da vet jeg, der kommer det blod seg. Sånn, rett og slett, fire, jeg har brukt noen dobbelt. Da må jeg tørke også på urinrørsåpningen her da. Så er jeg ferdig. Og så hendene, de får være som de er. Hei, hei. Det blir spennende og morsomt.
Hæ? Jeg er i prinsippet klar, jeg, altså. Siste av de småtteriet. Siste av de første greiene her. Som drar på plass, selvfølgelig. Bård Harald! Vi er så spente. Det er siste sending. Veldig. Jeg nevnte akkurat det til Harald at en gang i siste sending på oss, så klikket du litt og skrek opp i ansiktet folk og sånn. Og det ble med om at det skal vi ikke gjøre nå. Du har en stor samling med ølbrikka. Å, ja, ja. Kan du vise frem den ølbrikka du har? Den ølbrikka? Du har vel flere ølbrikka? Ja, du sa ølbrikka, herr programledere. Ja. Kan du vise frem en favoritt ølbrikke som er litt spesiell? Ja, som betyr det. Noe er en historie bak. En spesiell ølbrikka? Ja. Eller skal jeg vise frem alle ølbrikka? Du skal begynne med en. Jeg kan godt vise frem alle. Da starter vi alle sammen. Tell ned fra 5, 4, 3, 2, 1, 0. Kjente på den tidligere skøytelegenden Kuppern? Ja, vi prøvde oss på den tidligere skøytelegenden Kuppern, og det var ikke spesielt vellykket, det heller. Gikk litt av jorda? Litt latte på begynnelsen, men... Det gikk ordentlig, altså. Ja, det blir ganske bra, altså. Det blir fint, den vi klipper den til. Det var kjempebra, Bjørge. Ja, veldig bra. Ja, Bjørge var helt fint med den. Torsdag kveld, joker kveld, torsdag kveld. Velkommen skal dere være. Dette kan bli din drømmekveld. For jeg vet at det ligger både trylljoker og gnissejoker i hånden. Du kan vinne tilbake kontrollen over din egen kropp. Og kanskje også litt ekstra til en sydentur. Men det avhenger selvfølgelig av... At jeg kan reglene som jeg ikke kan. Nei, men du får prøve. Du har altså en femmer. Det er stormannsgalskap. Det trenger jeg. Vi kan bare trøste med at det innslaget her koster lisensen til alle dere som sitter her. Det er trøsten deres. Det er ikke kønn. Ja, jeg gjør det nå. Det nærmer seg slutten av Tina Antonsen. Og hva passer ikke bedre enn å feire med en ordentlig festmiddag, helt til slutt? Sprett champagne, da, Tonsen! Ja! Nå skal vi kose oss! Jeg har kjøpt en gave. Jeg vet jo hvor glad du er i honning. Det var hyggelig, dere gutter! Det var litt sterk. Kan jeg smake litt rampanje, Asger? Ja. Det var så godt. Var det? Ja, den var argentinsk, den var fantastisk. Har du fått noen hansbord? Bård, da blir kvaren, han tålte ikke honningen. Bård tålte ikke honningen. Det gikk bra. Det gikk bra. Herre til Mexico.
Ja, klisseklem, ass. Kjempebra. Herregud, klisseklem! Kjempefint. Ja, fint, fint slutt, da. Ja, det er bra. Ja, så bra. Det blir fint, da. Det blir fint, da. Ja, fin avslutning. Kongeavslutning. VM funket, da. Ja, det gjorde det. Bård Dufte Johansen. Grunnen til at vi har koblet deg til løgndetektoren er at vi lurer på en del ting vedrørende din kristne tro. Har du noen gang bedt for noen av oss som sitter her? Ja. Syns du synd på meg fordi jeg ikke har noen gudstro? Nei. Bård, har du egentlig noe respekt for islam som religion? Ja. At du kommer til himmelen, og jeg kommer til helvete? Nei. Har du ligget med Marit Åslein? Nei. Du er et sammensatt menneske, Bård Dufte Johansen. Takk for at du tørte å sette deg i løgndetektorstolen. Jeg vil anbefale deg å ta en prat med din sjelesørger ved neste korsvei. Det er noe her. Harald Eia. Vi har ønsket å sette deg i løgndetektoren fordi det er en del spørsmål vi føler vi trenger svar på. Dette handler om din holdning til oss andre i gruppa, og ikke minst respekten for andre mennesker rundt deg. Da vil gjerne Bård stille spørsmål. Harald, syns du at du er morsommere enn meg? Nei. Unner du årets TV-navn Christian Wahl suksessen han har hatt? Ja.
Kristoffer har et par spørsmål. Det har jeg. Harald, har du noen gang baksnakket Bård overfor kona di? Ja. Har du noen gang onanert på jobben? Ja. Da må jeg nesten også få spørre. Har du noen gang onanert på noen andres kontor? Nei. Sluttet, tror jeg. Tror du ikke det, Atle? Jo. Vi må slutte mens leken er god. Kristoffer Skab, vi har kommet deg til løgndetektoren fordi vi lurer på en del ting. Som du sier, om du mener det, eller om du sier det bare for å tøffe deg. Du har ofte sagt at du ikke vil få barn. Mener du at du aldri vil få barn? Ja. Du sier ofte at gravide kvinner ikke er noe vakre å se på, men at det er noe av det styggeste du vet om. Her er et bilde av moren din, mens hun gikk gravid med deg. Synes du hun er stygg, Kristoffer? Nei. Neste spørsmål. Tenker du på hva de tøffe rockevennene dine sier når du er med i sånn tullete KLM-program? Nei. Har du nylig hatt en kjønnssykdom? Ja. Det visste du egentlig. Ja. Kristoffer, du tøffer deg og har et ironisk forhold til mye og mangt. Du sa at du ikke brydde deg noe om at Kurt vant verdensidol. Ble du virkelig ikke noe rørt da Kurt vant verdensidol? Nei. Takk for at du svarte på spørsmålene våre, og vi kan vel avsløre at vi er mer glad i deg nå, Kristoffer, enn vi noen gang har vært før. Tusen takk skal du ha. Du er et godt menneske, Kristoffer. Guttebass. Ja, du syns mora di var støkk forresten når hun var gravid. Ja, det syns jeg. Ja, og ikke... Det var litt å gå på.